Skritten i gang her. Gang her. Nesten lignitet. Pedersen ligger. Nesten. Det var en litt der gikk det galt. Nå kom seg rett lett litt fort opp igjen. Kom igjen, Ola! Mål! Kom igjen, Ola! Nå får du på, de sliter. De sliter. Det er bare å kjøre på. Mål! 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 Siste vanngrad de kom opp til her. Ser ut som Ude Pedersen har kontroll. Så ser stive beina til husen i starten. Nei, det er det som rykker nå. Tommer 50 meter igjen, han har full kontroll. Det er han, hvis ikke noe spesielt skjer på passeringen. Gustav Uden går opp på sølvplass, men Ulla Martin Rødsland går opp på bransjeplass. Full kontroll. Ja, det er greit. Ja. Erik Ude Pedersen har ingen problemer med Stensila ifra Samsung.